episode av Bengt besøker. Denne gangen vi i vakre Haugesund av alle ting. Vi skal besøke FKH. Men vi må si noe om at ikke Bengt er her. Det må vi gjøre med en gang. Ja, men altså, når fyren ikke klarer å stå opp til et fly, så er det liksom ikke han som skal være focal pointet her. Altså. Vi må bare gjøre det. Ja, ta en ny da. Vi er i Haugesund, ny episode av Bernt besøker. Bernt selv har jo et forfattervirke, så han har ikke anledning til å komme akkurat i dag. Men vi skal uansett besøke guttene her, prate med de store profiler. Og hvem vet, har du finnet ut av en hemmelighet eller to? Nice dancing! Norske Eliteserie, det glamorøst, altså. Da ligger du på gulvet og dripper med øvelser. Og når du bortespiller rundt om i Norge, så er det alltid sånne inspirerende quotes som står på veggene for å bli tatt imot. Så det er fint, da. Stenders Hage. Hei, Roger. Hei, Roger. Hei, ja. Ja. Klar på møte? Ja. Glimrende, altså. Velkommen. Hei. Toppasse. Hei, sånn, Kristian. Jeg er fint sammen her i dag. Ja. Sponsormøte. Sånn, Jostein skal... Det var du som kommer til å ta møte, Jostein. Men jeg kommer til å være med og observere litt. Og... Ja, da. Jeg overlater det mest av tidlig. Ja. Det er så menneskelige grunner om hva jeg gjør. Ja, dette har vi pratet om. Så... Nei, vi skal være godt forberedt. Vi altså, så stig på. Velkommen. Ja. Og... Hvordan er det? Ikke no training today? Altså, kan du være med? Prøv å være med i norsk, da. Prøv å være mer norsk. Jeg har stått hjemme siden du dro til Herentven. Men det, altså, du har kanskje ikke gått så bra med deg, karriere. Du har ikke tjent noen særlig penger. Du har da tynne kontrakter overalt hvor du har dratt. Ja, det skjønner jeg nå, altså. Det, jeg trodde vi kjente dårlig i Mjøndalen, men det er klart det er noe som er realiteten. La oss si at Rosenborg vinner cupen og serien, og at dermed blir det Europa kvalik på FKH. Forrige gang så var dere jo, altså, dere var jo ikke så langt unna å komme inn. Hva, liksom, refleksjoner gjør du det som at neste gang det kommer, så skal dere klare det? Hva, liksom, hva har du lært da? Jeg synes jo Sarpsborg har vist litt vei i forhold til litt sånn samme type klubb som vi er. Vi har vist at det er mulig. Lech Poznan røyk med jo i fjor da. Ganske close i forhold til å kunne slå ut deg, så det er mulig å få det til, men du må ha litt flint, og du må ha litt flaks til. Formen, hæ? Går bra? Ja, på Kirken Junior. Alt bra? Ja. Rykker dere opp? Ja, vi rykker opp, ja. Det skal du ikke bekymre deg for. Det er Viking, så kan vi bare kjøre over. Det er ikke tvil engang. Ja, dere vil ha Viking selvfølgelig og få den der fine derbyen tilbake. Sånn, full hus, masse lokalpatriotisme i det hele tatt. Uka før kampen, ikke sant? Brygge opp med saker i media. Men sånn ble det ikke. Det viser ikke opp. Ok, ja, men da er det konkurranse. Lengst bort. Ja. Ingen problem. Treff den, da! Den er fin, vet du. Ja, det er nesten... Ja da! Ja da! Ja da! Yes! Yes! Ja, om man bare får prøve. Bare for å prøve, men det er grunnen til at folk står i mål, tenker jeg. Å stå i mål, det er den nedrigste oppgaven på en fotballbane. Og det er bare én ting som er verre enn å stå i mål, og det er å trene dem som står i mål. Keepertrenere, de er fotballens ugress, det er mange som kaller dem. Og vi fikk se et eksempel på akkurat hvorfor det er sånn der. Det er ikke noe kaffe inne. Nei, man har ikke det, men så hatt det. Ja, det skulle vi hatt, vet du. Jeg har jo sagt det lenge. Ja. Jeg har sagt det til han der, vi går med til ham med den ballen der bak der. Ja, han, ja. Og to greier. Ja. Og han har ikke klart å ordne en kaffemaskin? Neida, han klarer ingenting. Han klarer ingenting, han, nei.
Uff. Han går opp i brann, ja. Går det å stikke pinnen i bakken? Men det er kaffen på oss. Han slipper bare ned og alt. Jeg kan få låne den, da. Skal du låne den? Ja. Oi, oi, jøsse navn for en akselerasjon! Gjenne på rett rundt, da. Det gikk unna. Ja.